av også den tiden vi har hatt nå frem til den kampen her. Det er tungt, men fy fader, det er gøy. Og det, ja, vi har ikke gitt oss, og vi gir oss ikke heller. Nå er det 1. november som gjelder. Det er veldig viktig. Altså det skaper en blest og interesse, og du ser at det er kniving til det bittere end, og det er jo sånn vi sperrene skal ha det. Og det er alltid han å spille for. Så fikk vi en liten cupfinale i dag som vi vant, og det, vi har en igjen. Vi har brukt tida godt på å preppe en formtopp inn mot 1. november.